tilbake rett til Søren Berg. Kommer Jone Samuels, men det EJ som stikker. EJ er alene! EJ skårer! Peter EJ! Han er mannen! Hele Stavanger kommer til å hylle i kveld! Ja, igjen så gjør han en veldig god prestasjon, EJ. Han utnytter da feilet bra, og det gjør han på en suveren måte. Og EJ er i ferd med å være spillet. Viking til minst en kvalikplass.